kjøpt meg en slik en bysse her. Men nå hadde jeg jo faen ikke skåret, vet du. Nå skal jeg faen meg vise dere triks hvordan vi gjør dette skikkelig. Så. Først brekker byssa. Så må du ta ned dette. Ta ned dette en gang til. Byssa. Bad. 62 krig, 62 papir, 62 dobla unokal, 62 dobla unokal, papir, må du rive av en bit, dobla unokal, byssehold, sitt her, byssehold, da må i munnen, for ellers så funker det. Da må i munnen, for ellers så funker det. Da må i munnen, for ellers så funker det. Da må i munnen, for ellers så funker det. Bithold. Satan, den her blir god. Skjebneskott. Satan, den her blir god. Skjebneskott. Satan, den her blir god. Skjebneskott. Fikk meg litt for mye papir her. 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 Nå ble det litt for hardt her, da. Må du vri litt så man passer inn i 62-krigen. Må du vri litt så man passer inn i du boen. Og dette her blir jeg god i, altså. Det kan jeg kjenne. Tror ikke det der gikk så. Ja, med den.